No! Jeg kan ikke starte uka med sånn her, det går ikke. Jeg har ikke havremelk. Jeg kan faktisk ikke starte dagen uten kaffe. Så la oss gå ned på butikken og kjøpe havremelk. Ta-da! Ha det! Nå kan jeg starte mandagen min. Holdt på å si jeg beklager, men samtidig så er det fint å vise at jeg er ikke alltid perfekt. Nå er jeg så fornøyd. Ingenting som er bedre enn å starte dagen med havrelatte i dovendyrkoppen min. This hair! Gud, se på det her. Nå er det på tide å få gjort noe, og det er akkurat det vi skal gjøre i dag. Det er mandag, og noen av dere vet kanskje hva det betyr. Sandra Amanda! Look at this! What are those? Altså, ja. For dere som ikke vet hva Sandra Amanda er, så er det de mandagene jeg er hos Lotte, frisøren min. Det er 99% av gangene så er det på mandager, så derfor har det blitt kalt Sandra Amanda. Jeg gleder meg ekstra mye til å dra til Lotte i dag. Av litt forskjellige grunner. Fordi hun har byttet salong. Hun jobber ikke lenger på Belle Etage, som var der jeg har gått nå i 3 år. Ja. Wow! That's a long period of time. Wow! Og nå har hun da byttet til en som heter 27. Jeg er så spent, jeg har sett litt bilder og videoer, og det ser så fresht ut, og så modern, og så fashion! For å gjøre dette litt mer interessant for dere som ikke bryr dere om hvordan jeg sminker meg, så tenker jeg å kjøre i gang en sånn TikTok-trend som jeg har sett gå rundt. Nå kaller jeg meg TikToker, jeg har postet en TikTok, sånn offisielt, så da kan man jo like så godt kalle seg TikToker. Så den går sånn her. I used to be so beautiful, now look at me. Obviously, I'm TikTok famous now. Ok, jeg vet ikke hvem jeg later som en eyeliner med mascara sølv. Det er standard, det er liksom signaturlooken på begge sider. Ja, jeg må få kjøpt meg en vippebøyekrølle. Hva faen heter det? Vippetang! Herregudanna make-up-artist og greier. Ja, ja. Jeg må få kjøpt meg en vippetang og en ny mascara, fordi jeg har ingen av delene. Med det så tror jeg bare egentlig jeg skal komme meg ut av dette antrekket her. Jeg viser dere dagens antrekk om 3, 2, 1. Nå blir det sånn her i stedet. Nå må jeg løpe. Løpe, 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 løpe. Da har jeg kommet meg til Frogner. Her er ikke jeg så veldig ofte, skal jeg innrømme. Hei. With me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? Herregud, så fint! I know! Wow, det er her du tar alle Instagram-bildene. Ja. Jeg har Markus spørt det, så jævlig. Wow. And I put it in a bag. Jeg må ikke spørre. Vi må slutte. Nå så jeg først hvor liksom turkist hår. Ja, jeg bare falt på andre enn det. Men casen er at jeg bruker lilla i min. Ja. Og da holder jeg faktisk lengre. Vi skal sette inn de her nå, som er 5 centimeter. De forrige vi hadde nå, de vi kaster, er... Det er 45, de der var. Ja. Er det... Oi. Mistet jeg nå? Du mistet også. Gjort det før, si. Wow. Nå er vi over på steg nummer 2. Which is getting rid of this SX. Gå det bort. Gå det bort. Så får vi se hvilken farge vi går for. Jeg tror vi skal prøve å gjøre det litt annen type blå. Jeg tror det er den her vi har brukt før. Blue Mystique. Superpower Direct Dye. Nei, hva? Nei, men... Det blir langt. Oh my god.
visste ikke at det var så langt, så jeg sa det vi sånn til hit. Ja, det blir jo... Men så blir det dobbelt enda lengre. Fy fader! Det blir jo helt vilt. Wow, imagine the ponytail. Vi skal putte det der oppi her. Det er fortsatt masse hår igjen. Det skal mye gjøres. Oh, you are the best! Thank you so very much! Info står under bildet ditt på Instagram. Ja. Som er her. Akkurat nå. Du er snuppa. Nå må jeg skru av musikken først. Ting hørte meg. Hallo! Nå har jeg kommet meg til sentrum, møtt Bea. Synes du om my long hair? Yes, it's very long. Det er veldig langt. Nå skal vi bare innom et par butikker før vi drar hjem til meg, og vi skal nå så koselig. Jeg ble så glad når så mange kunne. Vi tar og kjører en liten spontan taco-kveld. Det blir meg og deg og Mina og Edvard. Og en Edvard, ja. Katrine kommer kanskje. Og så kommer Agnete og Sara. Ja, Agnete og Sara. Og Ole kommer etter hvert, og Victoria kommer kanskje etter hvert. Ja. Det ble plutselig veldig mange, så det blir superkoselig. It's a taco night. Oh my god. We have spice mix. Sjokoskruer. Løk. Oi, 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 oi. Tortilla chips. All the good stuff. Beste potetkulle i hele verden. Dette blir kos! Nå venter vi egentlig bare på at gjestene skal komme. Nå følte jeg at det var julaften. Vi bare på at gjestene skal komme. Ribben er i ovnen og alt er flott. Jeg kommer faktisk ikke over det håret her. Se så mye hår jeg har. Altså. Åh, det er så vilt! Hallo! Hallo! Hei! Nå kommer det flere! Det så jeg ikke hvem var i det hele tatt. Hallo! Ja, det var du som kom, ja! Det hørtes ut som Mina! Så fin du var! Look at my hair! Oh my god! Så fint! Nå er det rydda, hva? Hva mener du? Jeg mener, nå er det like fint som det alltid er. Ja, takk, si det en gang til. Det er... Altid så fint! Altid så ryddig og fint her. Ja, det er det. Altid så fint. Ja. Å, gud, ryddig. Også, så vi må kanskje slå oss om den. Ja, det var veldig. Sara er på vei. Oi, oi, oi. Oi, Sara er på vei. Ser du den da? Hallo! Hei! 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 Hei!
Er barna fornøyd? Ja. Du og Katrine? Veldig. Ingen finner fjernkontrollen, men Agnete fant. Den her? Kan vi ta tilbake denne trenden? Ja. Ja, det Monsterfabrikkesangen, og med det så sier jeg god natt. 1, 2, 3, fuck it!